Lotto. Det gjorde han ikke på sprinten. Nå han helt ved siden av svensken. Ja. Se på Petter da. Han sterkere enn Heller I denne bakken. Ja, Petter jo normalt sett den raskeste spurten, men han har to av sine tøffeste spurtutfordrere nå. Vilekshanin som slår spurten I Lakhlisa, og Heller som vant sprinten. Ja, de de tre fremste, de runde svingene her. De ser Holmenkoll bakken. De ser de 10.000 inne på stadion. Det de tre beste spurtene I feltet her nå som sammen. Ingen tør å holde pusten inne på stadion nå. De bare skriker ut I lykke. Og Heller på innsida. Heller på innsida tar en frekken. Det tett og jevnt. Men Petter har plassering I front inn på stadion. Du kan ikke tape det her, Petter. Og så kommer Ilja Tjernosov. Så kommer Ilja Tjernosov. Nå vant I Rybinsk etter en fenomenal siste bakke før oppløpet. Ja, det Heller, og det Nordtug, og det side om side på vei inn I den siste bakken. Og ikke få Heller forbi opp den bakken. Du må være først ut av svingen, Petter. Heller fått gullet sitt, og nå går Nordtug til, og han sterkere enn Heller kommer først inn I denne svingen. Og Heller får en lang yttersving rundt her. Men se på Vilekshanin, han helt på baksyndromen, så smeller Nordtug til på platta, og får noen meter. Ja. De klarer ikke helt å svare. Det strekker seg ut. Nordtug ser sterk ut. Ja, ikke jubler for tidlig. Ikke snakk om jubel, men han får det at de meter ja, skal. Det skal bli vanskelig å ta igjen Nordtug på det oppløpet. Oh. Når 10.000 av nordmenn skriker av glede og lykke og heier Nordtug fram. Han har kontrollen nå, Petter. 100 meter igjen. Suser inn på oppløpet, Petter, som har et enormt trykk på seg. Han kom til VM uten en verdenscupseier. Og nå vinner han når det gjelder som mest. Nå setter han det på plass. Vilekshanin Heller, alle sammen. Nordtug verdensmester I Oslo I Holmenkollen. En perfekt taktisk gjennomført løp av Petter Nordtug junior. For en oppvisning av Nordtug. Og vi de andre norske kommer også inn på gode plasseringer. Martin Jonsrud Sundby da nummer 5-6 her. Og gjør sin karrieres beste fellesstart på skibytte. Han har fotofinish med sprintvinneren Markus Heller her, Martin Jonsrud Sundby. Og Sjur Røthe 14. Mann på lista vår. Men det ble Vilekshanin som tok sølvet. Tjernosov tok bronsen. To russere fulgte tettest på Nordtug. Men de hadde altså ikke sjans. Det var en ny spurtoppvisning. Og alle som har tvilt på rykket til Petter Nordtug, de kan bare glemme det. Han fortsatt spurtkongen. Ja, det, men han fikk skikkelig utfordret av Heller I Hellerbakken. Ja, han fikk det på ingen måte like lett som før. Han hadde kontrollen og gjorde det han skulle, men jeg satt langt inne, ja. Ja, spurter som vinnes med 10-15 meter, det en evighet I min verden. Ja, vi skal være glad for at Heller ikke hadde helt topp I klassisk der. Han brukte mye krefter på det. Sliten Heller på slutten. Heldigvis for oss. Vilekshanin satt Nordtug på plass I desember, men det viktigste det som skjer I februar og mars. Rikardsson hadde en tung dag på jobben, var jo rykket litt på klassisk, men falt veldig nedover på lista, han som var helt I egen klasse på Konnerud helgen før VM. Sjur Røthe blir nummer 14 I sin VM-debut. Tord Asli Gjerdalen nummer 17, I nærheten av mesterskapsbeste, men det holdt ikke helt inn, men han gjorde en fremragende jobb for Nordtug på vei ut på den siste runden I Gjerdalen. Han en lagspiller. Ja, han gjør det som vanlig. Han henger på I gruppa, så gjør han det lille taktiske hvor han trekker opp Petter ut på siste runden, og først og fremst hindrer andre konkurrenter I å stikke, og da dekker det egentlig bordet for Petter. Og hørte dere jublen, hørte dere sus inne på stadion. De likte den oppvisningen de fikk se. Vi hørte det, Jan, vi som står her ute. Det begynner å bli noe gull til Norge nå. To til Bjørgen og ett til Petter Nordtug. Og så her står han nærmest opp fra det døde. Han tok seg helt ut Nordtug, men nå han på beina. Og hilser til folket som hjalp han fram. Ja, det var et perfekt taktisk gjennomført løp. Lå akkurat der han skulle hele veien, og særlig siste kilometer. Han var jo som tatt ut av læreboka. En bra russisk dag og sølv til Vilekshanin og bronsje til Tjernosov. Den største overraskelsen kanskje Dolly Dovich på fjerdeplass. Han har vi ikke sett mye til denne sesongen. Det var jo knapt nevnt ja, Martin, I sendingen også. Martin Jonsrud Sundby blir altså nummer 5. Det helt utrolig bra. Det karrierebeste. Og nå kan han kanskje bli noe mer enn en ren klassisk ekspert. Han har løftet seg litt I skjøtning I vinter, Jonsrud Sundby, og vel da dømt foran Markus Heller I spurten her. Han har hevet seg I skjøyting, og han har hevet seg I
innspurten eller den siste kilometeren, men det Northug som dagens mann. Men hvem som blir VM-kongen lever videre. Markus Hellner har ett gull. Markus Hellner etter, ja, og Petter Northug har en. 1-1 Norge-Sverige i herrelangrenn. Så fikk han det norske flagget fra mannen fra Venezuela sist her på EMA. Det var hyggelig gjort. Ikke glem Petter sin sølv, altså han ligger foran. Ja, gjør det. Hele kongefamilien vinker og jubler ned mot Northug. Dette var en stor seier. Ja, det jo hans aller beste øvelse vært gjennom tida. Det var på denne øvelsen han vant sin første verdenscupseier i 2006 i Falun, mens han enda var junior. Og det var her han vant i denne øvelsen han vant i Libretz i 2009. Northug vinner foran Vileg Sjanin, akkurat som på femmila i Libretz. Så Tjernozov oppe og tar sin første medalje. Dolidovic, så Martin Jonsrud Sundby. Hellner, Klara, Angerer, Kershaw, Dicenta, Göring og Harvey. Og så finner vi Sjur Røthe da, rett bak Pietro Pillekotter og Gjerdalen på en 17. plass. Det var en god norsk laginnsats. Ja, på en fellesstart som det her så blir det ikke de store avstander. Det blir mye taktisk gåing og feltgåing og skiller altså bare 10,8 sekunder med 11,8 mellom de 15 beste. Vi har ikke fått Erik Brandstall i mål enda, men han ute og koser seg med publikum som heier han fram. Dette var avslutningen til verdensmester Northug. Fortsatt verdens beste spurter, men det ikke noe tvil, Thomas, at det andre som begynner å nærme seg. Det ikke sånn walk in the park i spurten lenger. Nei, definitivt ikke. Det nok høyere fart jant gjennom hele løpet nå enn før, og det gjør at alle slitne, også Petter. Så det ikke så totalt overlegen som før, men han